Far, far. Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. Ja. Jeg er tilbake. Suddenly, and we will win. I hope. Ah, jeg fikk i hvert fall bootsa da. Det er i hvert fall noe positivt. Please. Yes! Tror jeg. Sær. Yes. Jeg skal legge den, ja. Sucker. Ja da. Endelig. Endelig så får jeg Irons Vine. Endelig. Og så mens jeg recorder, jeg begynner snart å gå på gråten her. Det var jo sånn. Nei, ikke fisken. The fish is my pleasure, Jonna. Det er, Iron trenger jeg ikke. Den trenger jeg. Det er bare liggens der. Deble. Den tok jeg, eller? Den er litt weed da, så jeg kan lage meg et brød. Han. Let's pawn some bitches now, my friend. Wee! Ow. Nothing I need. Cowboy bit av jød. Og fisken for så vidt. Skal vi ut med kyklingen. Og så går vi på Paris, gjør det. Og får litt GG stuff. Ha det. Shit, jeg konsentrerer meg nesten. Ja! Stikk. Ups, lalalalalala. Buksene tar jeg. Den tar jeg ned hit. Fisketangen skal vi ha, vet du. Han. Ha. Faen, jeg konsentrerer meg når jeg spiller SG. Kanskje jeg endelig får en bra runde med mange points, ja. Ja. Tenk hvor digg det hadde vært om jeg faktisk hadde vunnet runden her. Og nå fikk jeg...
quitta fra hverandre et team, og det er ekstremt bra. Det er egentlig sykt bra, for da får jeg, er det en liten mindre sjanse for at jeg får et team mot meg i DM, og det er ikke så veldig smart. Men en positiv, jeg har Eiransverd. Stiksa, og den maten tar vi. Skal vi legge oss fra den der, den, ikke dem. Flinten stil skal vi ha inn, tror du? Styr. Den kan legge fra oss. Iron, mat, sverd, våpenbruk. Så til våpen, mat. Der. Sånn. Sånn. Au. Sånn, og så ned her, så ned der, så går vi cash lay down here. Han må ikke, kommer til å være dritsur på meg. Han kommer til å være dritsur på meg, og nå er det snart DM'a. Men ja, jeg er ganske fit for det jeg mener. Jeg har bra gear. Og jeg har enda mer bra gear. Da hadde jeg toppet listen med, jeg hadde fått en dia. Det er lenge siden jeg hadde dia med sverd, altså, i eske. Long time, long sea. No sea. Mat er hvertfall nok, da. Tre hildrige. Får vi rusle inn til land igjen. Kom igjen, da. Tenk om jeg faktisk vinner det game her. Tenk hvor sykt digg det hadde vært. Vil ikke dere blitt glad for å endelig fått et game der jeg vinner? Jeg har aldri lagt ut en video der jeg har vunnet. Det var en gang som jeg spilte, og så vant jeg. Jeg startet med recording, men så ble jeg ringt, og så glemte jeg starten etter jeg var ferdig å snakke i telefonen. For det måtte jeg faktisk ta, for det var min far. Og gjett om jeg ble pissen jeg vant, da. Selv om jeg, og så ble jeg litt glad. Og i tillegg, hvis jeg vinner, så er det min tiende seier. Og det er enda kulere. Jeg lover å ha fugs. Neida, dere er ingen fugs. Kan ikke si sånn til mine subscribers. Abapple. Sånn. Ups. Mine kjære subscribers. Og et lite tips, det er snart en giveaway. Subscribe. For å få med deg giveawayen. Gjør det. Og om jeg ikke har sagt det, så er jeg med Nordic Screens. Og hvis jeg får kontaktet han igjen er fyrt, så skal jeg få til en liten fancy intro på den videoen her. Og den har dere jo da sett, hvis... Hvis jeg fikk det til, så... 22 minutter... Kan gå opp der. My place, liksom. My place. Skal jeg vise meg der? Jeg legger det på grunn av at jeg snudde så fort, vet du. Sopp. Brrrr. Er det den siste der borte? Ja. Nå går du og tar den. Slutt å legge! Asj, det var lenge siden jeg hadde. Kan vi bare droppe den? Arvin sko vil jeg ikke droppe. Jeg er trygg mot han. Greit, da rusler vi opp her. Det er ikke alle som vet om det stedet her, skjer. Det er fra mine subs da, som ser på videoene mine. Fordi det er stedet jeg pleier å gå. Men, jeg ser snart det her. Refill. Vi kan prøve en gang da, se om vi kanskje får det til litt lett i denne gangen. Fordi jeg sliter ofte med å komme opp her. Jeg skal ikke nekte. Hva skal jeg ta? Den skal jeg ha. Hvis det er blått ved DM. Han.
Skal vi satse på å gå til midten i stedet da? Gjør det. Det gjør vi. Vi går til midten. Og jeg tar en litt annen vri til midten. Jeg tror egentlig det blir en litt kjappere vei, hvis det går an å gå med det. Man kommer ikke alt der borte. Det finner vi ut. Her er det også chesser. Mat, mat, TNT. Cobweb, mat. Åh, jeg er fit for fight nå, ass. Jeg er så fit for fight jeg nå. Da var steik, ass. Dritt i det. Lærte jeg deg triks nå? Au. Kom igjen da. Jeg skal ikke tape den her, ass. Jeg skal ikke dø nå. Kom igjen da. Vi løper opp til midten, vi. Kom igjen da. Please, bare la meg slippe å bruke kaka mi. Bare heal opp. Bare heal opp. Lag, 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 oh daven. Lag, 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 lag. Jeg fikk en kill da. Nei! Jeg døde av lag. Og lag. Hei Emil. Emil. It's okay. Okay. You just. I'm sorry. It's okay. Wow. Flash. Record. Emil. Understrek XD. No. Norwegian. No, Norwegian. Vi kan se hvem som vinner game her da. Ja, det var en kort match. GG. Yes, folkens, men vi har endelig fått ut en video igjen, og jeg er utrolig glad for at jeg fikk den recording. Ikke skjedde noe der. Så tusen takk for å se på videoen. Legg igjen en stor like. Smash it like. Og så, folkens, gjør meg en tjeneste, og så går dere på... Hva er det sånn? For Ultimate Troll, liksom. Alle som ser denne videoen her, går på Newberk sin video, og så skriver dere... Skriver dere, «Ey, folkens, Barfa Place», eller, ikke folkens, «Ey, Newberk, Barfa Place er med i Nordic Screens, ta en runde med den», eller et eller annet sånn lignende. Spill en runde, og så recorder det sammen, liksom, og så legger du ut begge to, eller noe sånt. Så gjør det, folkens, og så legg en like, og så kommenter, og subscribe om du ikke har gjort det, og vi ses snart i en ny video. Jeg håper det, virkelig. Goodbye.